Vi er oppe ganske tidlig i dag. Klokka er 6:50 eller noe sånt. Klokka er 6:52 faktisk. Vi har en time på Kalnes i dag klokka 8 for Mikkel. Så vi driver nå og pakker sammen ting og sånn vi må ha med. Petter skifter på, for Petter skal være med. Så da skal vi bare få ordna stellevegen og sånn, og så er det bare å kjøre av gårde. Så vi har ikke dårlig tid, men vi har ikke god tid heller, føler jeg. Sitter nå på et eget rom og venter. Petter går en liten tur med Mikkel i gangen. Kanskje han kan sove litt. Så skal vi snakke med en lege etter hvert. Så jeg bare sitter her så lenge, jeg. Hjelpes meg. God morgen. Jeg står og koker meg litt havregrøt. Og så skal jeg sette meg og begynne å redigere videoen som skal ut på fredag, tenkte jeg. Jeg skal prøve å bli ferdig med det før jeg skal til farmor. Jeg skal også lage litt mat til meg og farmor i dag, så det begynner jeg med rundt 12, tenker jeg. For det skal filmes, så da må jeg ha litt bedre tid enn vanlig. Pluss at jeg skal lage en omelett, så den kan vi enten spise kald, eller vi kan bare enkelt varme den opp igjen. Så jeg er litt spent, merker jeg, fordi at omelett er ikke nødvendigvis noe jeg er veldig flink til. Det er en grunn til at jeg alltid lager eggerøre, for at jeg syns det er kjempevanskelig å steke omeletten hel. Men vi får prøve. Vi gjør et tappert forsøk. Men det er en del å redigere til fredagen, fordi at den ble litt lang, for det er favorittene våre. Så derfor så tenkte jeg at da begynner jeg nå, og så kan jeg kanskje forhåpentligvis bli ferdig, i hvert fall fredag, til farmor. Da har jeg begynt å lagre favorittvideoen. Jeg brukte 1 time og 40 minutter eller et eller annet på å redigere den, så nå har jeg en 40 minutters tid før jeg tenker at jeg bør begynne å lage maten til meg og farmor. Så da skal jeg vente på at den lagrer seg. Så skal jeg lage bloopersen som kommer fra den videoen jeg har, til en bloopers-video som jeg tror kommer i oktober, hvis ikke jeg tar helt feil. Oktober eller november tror jeg vi har penslet inn at vi skal ha en. Når Guro og Petter var i Sverige på fredag, så kjøpte de med seg litt kjøttdeig tilbake for meg. Som jeg kan ha i fryseren. Og den skal jeg dele opp nå, så nå skal jeg bruke disse fryseetikettene som jeg har. Sånn at jeg skriver. Jeg pleier ikke å veie dem. For det du kan skrive her, da, er jo hva det er for noe. Vekt og dato. Vi har kjøpt våre på Dollarstore i Sverige. Eller den pakka jeg bruker her nå, den fikk jeg tilsendt av pappa sammen med julegaven våres i fjor. Men så kjøpte jeg en ny pakke når vi var og besøkte pappa i Sverige, fordi at de er veldig, veldig kjekke. Jeg kjøpte også en pakke til farmor, for det hadde hun ønska seg. Men jeg pleier ikke å skrive vekt, men jeg pleier å skrive en eller to personer, fordi at jeg spiser jo veldig ofte middag alene her hjemme, og da trenger jeg ikke så mye av gangen. Men jeg lager også noen pakker tilfelle Guro er her eller mamma er her, så vet jeg liksom det at istedenfor da å ta opp to pakker, så lager jeg noen som er litt større. Og hvis jeg da tar opp en sånn stor pakke når jeg er alene en gang, så bare lager jeg nok til at jeg har i flere dager. Så jeg pleier bare å skrive én person eller to personer der det står vekt, og ikke nødvendigvis vekt da, for så sånn er jeg, gidder jeg faktisk ikke å være. Jeg fikk 3 poser med én porsjons greier, og så var det én som jeg da tar hvis vi skal være 2 personer. Og så klemmer jeg dem litt flate, for da tar det mindre plass i fryseren. Så kan jeg bare stable dem oppå hverandre. Nå skal jeg steke omeletten. Jeg driver og filmer denne videoen. Nå har jeg filma det som jeg skal filme, og så skal jeg bare ha resultatet på kamera etterpå.
Mens jeg skal steke omeletten, så skal jeg ha litt mellommåltid, eller hva jeg skal kalle det. Og da skal jeg drikke denne smoothien som jeg fikk i morgenleveringsboksen av Maria og Erlend på mandag. Og det er med jordbær og banan. Det er jo faktisk veldig godt. De vil også veldig følge med på hva naboen min driver med. Jeg vil jo ikke stirre på folk med det. Den var god. Veldig god. Ja, så da har jeg den jeg skal drikke, og så venter jeg nå bare på at stekepanna skal bli varm. Jeg er litt nervøs for denne omelettstekinga. Det er en grunn til, jeg husker ikke om jeg sa det i sted, men det er en grunn til at jeg alltid lager omelett, og det er fordi at jeg synes det er vanskelig å steke omeletten hel. Og Guro begynte å snakke om at jeg skulle snu noe greier. Jeg bare, hva er det du snakker om? Men vi får se hva jeg får til nå. Så her er... Det er jo umulig å vise den til dere uten å helle den ut. Sånn, da så dere litt grann i hvert fall. Det er med sopp oppi og egg oppi. Ikke egg, det var ikke det jeg skulle si. Jeg skulle si løk. Selvfølgelig er det egg i omeletten. Herregud. Profesjonelle matlagingsfilmer her. Ja da, jeg har egg i omeletten. It's a miracle. Jeg ble ferdig litt tidligere med maten enn jeg trodde, så jeg tenker at jeg går bort til farmor nå. Klokka er bare snart 1:30, men jeg går bort til farmor nå. Dagens antrekk er joggebukse og en t-skjorte fra Hennes & Mauritz. Jeg hadde ikke å pynte meg sånn kjempemye. Her ser dere også brokket mitt. Det er så merkelig hvor mye jeg legger merke til det, for det lager et sånt rart belte akkurat der. Men det er ikke sikkert dere ser det da, men jeg vet at det er der, så jeg ser det så mye. Men nå skal jeg få tatt meg maten, og så gått opp til farmor. Jeg skal vise dere omeletten. Jeg prøvde å snu den sånn som Guro sa, og da ble den i biter i stedet. Men han er jo fortsatt like god, så det spiller jo ikke noen rolle. Det har gått litt i ett etter at vi var hjemme fra sykehuset. Vi var ikke hjemme før etter 11. Og nå står jeg parkert utenfor det jeg tror er babysvømminga. Vi får se. Jeg tror jeg er på riktig plass i hvert fall. Så jeg skal nå på babysvømming sammen med Mikkel og Maria og Mathilde. Må bare vente på Maria. Og så håper jeg at jeg har funnet riktig plass å parkere. For å være helt ærlig. Det sto ikke noen markering her at det ikke var lov, så jeg får håpe at det er lov til å stå her. Farmor bestiller varer og får det levert igjen på døra. Og så hadde hun bestilt seg noe fisk, og da hadde hun tydeligvis, jeg vet ikke om jeg kan kalle det at hun har fått feil, men den her skal jo tas i stekommen, og farmor bruker ikke stekommen lenger. Så hun lurte på om jeg ville ha den da. Så jeg ville jo mer enn gjerne ha den, for det ser jo fantastisk godt ut. Men jeg skal jo til farmor igjen neste uke, og... skal ha med mat da også. Jeg lurer faktisk på om jeg kanskje kan lage den til vårs neste uke, så får hun fortsatt spist den, men at jeg kan lage den her hos meg. Hjemme fra babysvømming. Det var utrolig gøy. Jeg har på følelsen jeg er kjemperød i ansiktet, for jeg føler at jeg koker. Men det har nok mye med at det er så varmt i vannet der. Men Mikkel synes det var kjempeorleit. Jeg synes det var kjempeorleit. Jeg tror Maria og Mathilde koste seg også. Så jeg gleder meg allerede til neste onsdag. Mikkel slokna skikkelig i bilen på vei hjem, og når vi kom hjem her så kunne jeg faktisk løfte den fra bilsettet over i vogna, så han kunne sove inn på soverommet i mørkt rom. For han har ikke hatt noe ordentlig lur i dag, fordi det har vært sykehus og ordentlig styr, så derfor så ville jeg at han skulle sove i mørkt rom, sånn at han sovet en stund. Og jeg kunne løfte den fra bilstolen over i vogna, og det skjer aldri omtrent. Jeg tror det har skjedd en gang før hvor vi har klart å løfte den fra vippestolen inn i senga si. Liksom. For han pleier å være ganske sånn, hvis vi løfter på den mens han sover, så pleier han å være litt sånn, nå våkner jeg. Men nå sover han videre. Så nå blir det litt mammatid på sofaen. Så skal han få lov til å sove ut. Og så skal vi kose oss mer når alle er litt mer opplagte. Jeg skal til å lage litt middag, og så skal jeg ut og gå tur sammen med Lise i kveld.
Jeg lurer på om jeg kommer til å måtte kle på meg litt, for dette, det blåser ganske mye ute. Så jeg tror kanskje det at jeg tar på meg en college-genser, og da trenger jeg ikke å dra med meg jakke i tillegg, for den er ganske tjukk. Og så eventuelt kanskje at jeg tar en t-skjorte under tilfelle det blir varmt, men vi skal gå utover ned på Reier og så ut mot Albi der, og jeg er ganske sikker på at det kommer til å blåse enda verre der ute, så jeg tror ikke jeg kommer til å trenge å ta meg genseren, men jeg tror ikke jeg gidder å ta meg noe jakke i tillegg til genseren. Jeg vet ikke om dere hører engang, men det bråker skikkelig, så mye blåser det. Jeg skjønner ikke hva som har skjedd, men det har skikkelig begynt å ta seg opp med blåsingen i hvert fall. Jeg tror det er fordi jeg tror det står noen konteiner eller noe sånt noe liksom rett borte gata her, så det er det, jeg tror det er det jeg hører at det blåser i. Men det, for når jeg sitter her så høres det ut som en storm ute, og det er så ille er det ikke. Men jeg vet ikke om kanskje det er meldt noe uvær eller noe sånt noe i natt, det. Thought the love was made for me. Oh well. I was just as blue-eyed as the sky could ever be. Loving you has made me realize I'm so tired of love songs like them. It turns out the way they. Petter har vært snill og gjort klart badevann til meg, for nå skal jeg sette meg og ta meg et bad. Og det gleder jeg meg veldig til. Jeg er veldig. Energien har totalt gått ut av meg i dag, så det blir deilig med et bad og slappe av litt i badekaret. Jeg og Lise fikk gått en tur på cirka en time i stad, og jeg fikk tatt 3 stolper. Nå mangler jeg bare 1 stolpe på hele Søndre Jeløya-kartet. Men den er liksom på toppen av en sånn bakke på Refnes, tror jeg det er. Så jeg måtte komme meg ut der og få tatt den en dag, sånn at jeg kan fullføre hele greia. For det er litt sånn irriterende at jeg har én stolpe som ikke har tatt, og så resten er mørkegrønt, som er fargen som det forandrer seg til når jeg tar det. Men jeg overlever. Nå har klokka blitt 9:30, så jeg tenkte jeg skulle si god natt og takk for i dag. I morgen så kommer Guro en tur hit på dagen, og så skal vi møte mamma i huset på ettermiddagen. Jeg vet ikke, hun har vært og snakket med snekkeren i dag, så det kan jo hende at de skal begynne i morgen. Eller jeg vet ikke hvorfor vi skal dit, for Gud, det var Guro som sa at hun skulle dit, så ja, slenger jeg meg på. Men vi ses i morgen, tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Det var veldig deilig med et bad, nå er jeg skikkelig daff. Og trøtt. Så nå skal jeg ta og så redigere. Og så få gått og lagt meg. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.